Hei. Ja, det er gått cirka 2 måneder siden sist jeg holdt på med traktoren. Og da var det jo varmeregisteret her som var blitt ødelagt. Jeg var uheldig å lage hold i det. Men for å kjøpe et nytt så kostet det veldig mye penger. For å få det reparert kostet det veldig mye penger. Så jeg spurte på Facebook, er det noen som har et å selge til meg? Og det var det. Og tusen takk, Svein Eide, for at jeg fikk kjøpe det her varmeregisteret. Det virker å være tett. Jeg har gjort det rent innvendig med tanke på rust. Og ja, det er nå montert, og det fungerer. Men dagens video, det handler om termostarten. Som vi så på en av de videoene i vinter, så var jo pluggen til den ledningen som går inn på termostarten var ødelagt. Nei, han er ødelagt. Så det tenkte jeg vi skulle ta og fikse i dag, og så se om den termostarten som står i her fungerer. Hvis ikke den fungerer, så bytter vi den. Fungerer den, så har jeg en termostart i reserve. Så det vi må gjøre først og fremst, det er å ta av den slangen her som går fra luftfilteret og ned på innsuget. Og det er jo bare 2 klemmer som holder. Så jeg tar bort de, og så ser vi nedi der hvordan det ser ut. Den går helt ut dit. Ok. Vi får se om vi får den opp her da. Hørst. Jepp. Skal vi se hvordan det ser ut nedi der. Der har vi den. Det er ikke mye sot på den. Kanskje den har vært lite brukt. Og når man jo ser på det her, så kan man jo bare tenke seg at ja, det har vært lite brukt. Den er jo noe ødelagt, den her. Får bare klippe av den her først som sist. Det var stift det her. Jeg skal bytte ut det her greiene. Ja. Jeg er Biltema-brennerne. Skumle greier. Tenkte kanskje vi bare tar den oppå der. Ja, den kan vi bruke.
Synes han så dårlig ut, denne vaieren. Kabelen. Hadde ikke en ordentlig stålbørst her, så vi må bare bruke den her, og så bare børste litt av den. Man tager hva man haver. Good enough for jazz. Whoops. Der datt den ned til Narnia. Nei, vent nå litt. Må vi ikke glemme den her. Jeg får jo den egentlig over den her pluggen her. Jøy. Det her blir bare juksa i hop. Det er bare for å få det til å fungere. Den her hadde jeg bare på for å få det, for å bygge litt på ledninga. Passer jo hvor bra som helst det der. Så vi har et brudd her. Det blir bare å gjøre det litt rent, og så bruker jeg elektroteip over. Det er brudd der også. Må vel kanskje gå over det her elektriske anlegget.
Nei, den skal jo dit. Yes. Sånn. Atskjellig bedre. Og tester vi. Ja, ser ut som det fungerer. Kan jo kjøre den litt lenger. That ain't going nowhere. Ja, da slipper jeg å bytte den. Det er jo veldig øvelig. Da kan jeg bare legge den på hylla, og så ha den til en gang den her eventuelt blir ødelagt. Veldig greit. I vinter så var jeg uheldig å ødela troppa til påfyllinga for drivstoff. Jeg bruker jo en del stiger når jeg skal opp på toppen her. Og stigen hekta seg fast i her. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, men plutselig så hekta den seg tak i, og den bare for av. Så det ligger en del fra den troppa her. Den ligger inni tanken. Det er jo ikke så veldig heldig at det skjer. Så jeg tenker, vi kan jo bare sette på den nye. Og det er vel denne delen som har låtet ned i. Så den passer den her. Tada! Litt fælt med en sånn skikkelig shiny del på. Men kan jo bare ta og gni litt olje på, og sånn, så får vi det til å se litt slitt ut. Nå slipper jeg å bruke den her på. Det er jo veldig bra. Da har jeg fått fiksa det, og da er det bare å få av fresen, kjettingene, for det står på ennå. Så skal jeg få på lasteapparatet og flytte det, gjøre litt mer plass, og ja, få gjort litt mer med traktoren. Har dere noen spørsmål og sånt, så er det bare å skrive en kommentar. Ring gjerne den bjella, så får du et varsel når jeg laster opp neste video. Og trykk gjerne like-knappen. Det liker vi. Takk for at du så på. Tungvint? Yes. Men jeg trenger treninga.